Velkommen på. God kveld. God kveld i studio. Nå vi live fra studio Offerspill. Game in the house. I Oslo. Klar for litt bullet? Ja. Johan Sebastian Kristiansen in the house. Yes, boys. Ja. Skal ta varme opp med et lite slag. Mot deg? Ja, mot meg. Nei, nei ok. Et bullet shield. Da kan ta et parti i den. Skal jeg... Ok. Jeg ikke så... Hvor skal jeg trykke? Join den, for eksempel bullet shield. Bullet shield. Bli med. Bli med, så rekker du et parti. Og her var det mange gode. Ja, det noen gode, men da starter du jo på 1345. plass. Den ikke dum. For å jobbe deg opp. Hei, hei, CJ Viking. Vi snakker CJ på norsk, CJ the Viking, vi snakker på norsk, ja. Vi snakker på norsk, da møter jeg Aerga the Turtle. Han bæsjerker, det ikke lurt. Det ikke lurt, ass. Men det tør ikke jeg gjøre, i hvert fall. Gjør ikke det? Vi starter solid med litt kongeindisk. Oi, kjempemus, da, gitt. Ja, kjempemus, det. Bytter vi av litt kvinnfolk. Hei. Tror på CSU, må tilbake med springeren. Her går det fort. Her henger den bonde. Ja, ja, det sånn det var game, det var plukket. Bare å plukke. Ser bra ut det her. Ja. Oi. Kommer en springer til D4 her. Oi. Sånn, gudefelt på D4. Dobler litt i D-linja. Yes. Mulighet for C6 fullt av... Ok, det var kanskje ikke så smart. Nå står nok jeg litt dårligere plutselig. Ikke allikevel. Hvordan tiden da? Oi, langt foran på tiden. Han rask. Mye premiums ut og går. Mye premiums, med det. Mye dårlig trekk. Mm. Hvordan vinner vi det her? Tårn 1, setter et tårn her. Antar det. Nå har jeg mistet litt av fordelen, tror vi her da. D3 er dårlig, kanskje ikke. Gi en sjakk, setter tårnet her, gi bort den bonden. Prøv å flagge her da. Det ikke så lett. Ja, det det. Da tar vi pause på den turneringen her. Og så, ja, så må vi komme oss over turneringen da. 2-8, eller var vi i turneringen? Ja. Ja. Du kan gå på... da går vi her. Du kan for eksempel gå der på turneringen. Det sånn jeg gjør det hjemme, og så prøver jeg å finne... Men nå det sånn nytt triks. Nytt triks? Nytt triks, ja. Du kan gå på... Der var jo offerspill. Ja, men du kan gå, for nå kan du gå på lag. Ok, så det sånn du kan gå via offerspill, for nå ligger de også her. Ah, ja. Og da trykker jeg... Den begynner om 2 min, så det den begynner om 2 min, yes, den nye feature kom i går. Så da ser vi da at Joakim Brynnesen er meldt på. Klar favoritt. Halla baller, sier Fosseland. Halla, sier Morten. Bytter litt kul folk. Allerede tid av du stream. Åja, takk, takk, boys. Fått allerede fått første anmeldelse, ja. Det setter jeg pris på. Gamehype fra Jokemeister. Hva det man sier... Når man sier at man skal litt hype i chatten, hva sier man? Litt hype i chatten, da ser du PogChamp. Ja, Pog, da sier man sånn Poggers in chat. Eller Poggers, eller PogChamp. Ja. Jeg har aldri skjønt hva det betyr, men... De... Poggers, det en sånn annen emoji, men har ikke den her, da. Åja, for jeg bare ser på stream, så det er Poggers in chat, og så alle klikker alle sammen. Ja, for det skal være en sånn emoji. Klikk litt for meg da, folkens. Trenger litt klikkings. Og litt emojis litt, i chatten. Litt no like this. Nå prøver jeg nok dobbeltklikket her, tror jeg. 3x-kombo. Hva betyr det? Oi, det er jo en botten, ja. Fikk jeg en achievement, eller? Det kom 3 PogChamps, så det kom botten og sa at det var 3. Ok. Det var godt. Det er ikke noen achievement. Og det setter vi pris på. Ja, det er kult. Ja, da er det 1 minutt igjen. Har vi Joakim... Kjenner du... Er du nervøs? Kjenner litt på presset her. Ja. Vet Joakim er en strålende spiller i Bullet. Vet også at det er veldig mange andre gode spillere her. Ser også at Push It Meow er med her, på høy retning på 2337. Du skal bli med på mobilen. Astralex, Marksom, Frankia, Foss, Lin Ulen, Footgolfer, og så videre. Mm-hmm. Skal Assi bli med også? Skal det blir bli med? Jeg ser meg rekke det, da. Muligens en av de største favorittene også. Spesielt i Berserk-mode. I Berserk-mode. Oi, oi, jeg er ikke pålogget. Jeg må gå inn her, da. Yes. Og så spiller jeg i sånn svart... svart, hva heter det? Font? Svart font, ja. Ja. Åja, svart... Ja, ja, svart... Spiller du bare med hvit? Nei, alltid med svart. Alltid med svart, ja. Så det liker jeg godt. Night mode. Nå er vi i gang her, folket. Hvem får jeg? Da får jeg Joakim Johansson da, kanskje første. Ja. Dersken. Hvor er Joakim da? Han er på do. Skal vi ta remi, Joakim? Da blir det... Nå gjør jeg litt mye rart her. Aner ikke hva jeg driver med. Dunker litt opp her. Bukke litt, bukke lav, bukke litt mer. Dette er virkelig ikke bra.
Står til klissklass-tap. Ja. Ja. Kunne vært verre. Kunne vært verre. Kunne stått. Kommer fra siden her. Ja. Da er det oi, oi, oi. Bare å gønne på her. H5, prøv å matte litt. Prøv å bytte dronning, gjør han. Det gjør ikke jeg. Bytta litt her. Ok, han tar med den. Det er smart. Sette damene i her. Han truer litt her. Skal han offre da? Han offrer. Da er det VM i krise. Hva gjør vi da? Da er det rimelig tapt. Så hvordan overlever vi det her lengst mulig? Det ser ikke godt ut. Jeg måtte Joachim du spørre. Jeg ryker mot Joachim, folkens. Det er ja, ja. Ja, ja. Som forventet. Sånn kan det gikk. Dette er jo krise da. Og har han en rekke vinster her, kommer ikke til å si det fra hørerne. Ja. Dame F5 tenkte jeg var det mest konkrete, eller mest nøyaktige, men dette funker også. Nå er vi nede i flaggefasen. Og der tror jeg slår pushen mye også, gitt. Oi, sa han. Oi! Oi, sa han. Oi, ja da! Slår pushen mye også. Da tror jeg ikke jeg er fornøyd med den turneringen. Oi, jeg klarer en remis her altså, på... Du tok å flagge den, ja. Jeg klarte å flagge den. Uten brikke igjen, trenger ikke brikke når du har klokken. Ja, nesten jeg faktisk fikk hele poenget der, fordi... Hva ser vi, Astrid har tatt en ledelse allerede inn i pause-mode. Jeg skal joine her, ja. Ja. Men nå sitter vi her på møtespen, og så... Og Birger også tatt pause her. Satser på en mer møtes nå, da. Yes. Da blir det berserk, eller bare... Nei, får jeg blunderbok her? Skal jeg prøve med berserk, folkens? Så er det berserk. Trenger litt berserk-hype i chatten her? Ja, ja. Yes, boys. Litt PogChamp, så PogChamp, Pogger sin chat, boys. Prøv å ta den. Han spiller rask, han blunderbok. Ja, han spiller rask, altså. Veldig rask. Er det ikke en av dere som har litt problemer mot denne blunderbok? Mener du har sett det på stream? Jeg mener det på... Ja, nei. Ja, en som sliter litt, i hvert fall. En som sliter litt. Kan det være Nilsen? Kan det være Nilsen? Ha, han gir dama. Han gir dama, folkens. Fortsetter han gir dama, ja. Er det en blunder, eller var det en blunder? Det var en... Begge deler. Begge deler, en blunderbok. En blunder... Der ga han opp, blunderbok. Takk for partiet. CJ The Viking med litt Poggers in chat. Poggers in chat. Det er vi fornøyde med. Ikke en liten gaff eller... Så da er vi oppe i ledelsen. 4 poeng. Assi holder på mot Alex. Alex. Se han er i berserk-mode. Spiller på touchpaden. Puster lettet ut. Pushing er på bak, bak. Mobil kan ikke anbefales. Mobil kan ikke anbefales. Kommer fra... Jo da, det kan anbefales. Pushing med oss som vi møter nå. Spiller du på mobil? Ja. Ok, da. Oi. Dette er jo overhovedet ikke bra. Men boka han nå? Han boka kanskje? Ikke det? Nei, boka han. Ja, ja, ja. Han spiller han jo... Boken der. Boken der, ja. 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 Rolig stilling nå. D6. Springer C3 C6. Hindrer springer D5. Hvordan er det med å lage piler på det her? Det vet ikke jeg. Det er høyre drar. Det er høyre drar. Høyre drar. Prøv å lage pil. Der ja, der ser jeg, den gikk rett inn også. Er dette blunderbok in disguise da? Du kan til og med lage fargede biler. Der burde du nok lagt inn F6, det burde du ikke. Nei, jo, skal vi se. Dette ble jo VM i bokblunder da. Så teller vi opp her. Ikke bra. Gi en sjakk, han blir matt. Det lærer vi i tidlig alder. B6. Han går dit. Da skal jeg prøve meg på en liten sånn en. En spansk. Og da prøver jeg... Ja. Da er det sukking. Hei Johan, hvor i verden streamer du fra? Jeg streamer direkte fra verdens navle, er det ikke det man sier? Jo, det er det som kalles her. Ja, hovedstaden Oslo. Ja. Storo, nærmere bestemt. Hovedstaden Storo. Hovedstaden Storo. Hovedstaden Storo. Yes, boys. Ja, hva har du prøvd på nå da? Push in meow. Bare litt av sånn en, ja, men den er jeg klar for. Ja, jeg ser på en sånn, ja. 19 spansken, prøver å hoppe litt videre her. Ikke så lett det her, hva du tror nå, vet ikke. En sjakk. Og tar den, ja, men da er vi litt feige og bytter damer.
Det er bare flagget. Og så er det bare flagget å plukke. Plukke flagget. Og han flytta, ja, det så ikke jeg. Oh, dette er skummelt. Dette er skummelt. Oi, han er smart. Han er smart. Men du er... Oi, oi, oi. Smartere, oi. Se på teknikken da. Se på teknikken, folkens. Da blir det en natt neste. Det var tiden som røk der, Jon Christian. For tjukke fingre. Opp i ledelsen her nå. Mens Joakim, så jeg har vunnet med... Joakim har vunnet med noe berserk. Berserkaktig greier. Hei til deg, Crows4K. Velkommen inn. Crows4K, ja, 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 her er det liv. Yes, boys. Jobb, yes, yes, yes. Så da venter vi på pairing. Se, Joakim er i gang mot Jon Christian. Han det, ja. Det er en stor match. Så da venter vi, er det... Alle mann i aksjon, som er grunnen til at jeg ikke får pairings. Kanskje jeg skal joine, få litt pairings. Ja, da blir det fortrekk meg mot Assi, ja. Det ble det. Og du berserk, gjør du ikke det? Det ble berserk. Det blir berserk, men ikke fra min side. Jeg har for mye respekt for Assi. Der røkte nesten offiser. Han er ikke dum, han er ikke dum. Jo. Jo, sier han. Det kan jeg hverken bekrefte. Kjører på med bønnene her da, skal vi plukke den da, plukke her da, gå frem med den, ja. Hei, der røkte vi. Der legger han offisielt Assi lagt opp med sjakk, folkens. Der kunne jeg mest sannsynlig, oi, der kom jeg bort til springeren. Det var virkelig ikke bra. Men her ble det en dronninggevinst på meg. Ja, ta seg et glass faris i protest, Assi, i bakgrunnen. Her er jeg da en dronning over, folkens. Kjører på med bønnene her. Løper C5. Da går jeg dit. Han tar den. Sjakker her. Damen, han går dit. Skal vi ta det nå da? Få med neste tårn. Du klarer å kommentere og spille bullet, ja. Yes, right. Ikke så klar, ja. Neida. Men da har du vært på kurs. Vært på kurs. Hos... hos deg. Hos meg, hos deg. Ja. Bullet kommenteringskurs. Yes, boys. Skal vi plukke den? Ser... Oi, oi, oi. Mulighet for ny dronning her, folkens. Ja. Det bryr han ikke seg noe om. Skal vi være litt feige? Ta den. Bytte av alt og ny dronning. Har du trikset det? Det er trikset. Ha god tid på klokka, 41 sekunder. Sånn er det å være god. Nå da, det er det store spørsmålet. Tror en matt i et, det så han på B4. Ja. Hva gjør jeg da nå? Blir en sjakk, C4. Ta på B2 kanskje, ta på D3 i stedet for. Der røk tårnet. Der røk tårnet. Og da er vi tilbake, ser Astralex på en sterk andreplass her nå. Har også hatt litt berserk. Uff, sier CJ The Viking. Uff, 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 uff. Så har vi, ja. Det er jo grei ledelse her, 14 poeng. 14 poeng, og har fått opp flamme. Fått opp flamme. Fått opp flamme, møter Morten 86. Flamme er jo viktigere enn poenget. Skal vi prøve oss på en berserk? Må det gå fort, prøve oss på en liten konginduer. Ja, her går det fort. Ja. Jeg tror bare serke i åpningen der, kan du komme og løpe A6? Ja, det tenkte jeg ikke på. Nei. Jeg er ikke så erfaren som deg. Nei. Kunne jeg vunnet en offiser med E4, tror jeg? Nei. Kjempefelt. Kjempefelt på E4 for han. Meget bra. Spiller godt her. C5, ja. Bor du i Oslo til Sandefjord? Jeg bor i Sandefjord. Men i morgen skal jeg dra til Isle of Man. Du skal der, ja. Så derfor er jeg i Oslo. Det er en grunn til at jeg er her, ja. Tror vi springer D4, ja. Kommer litt piler. De startet turneringen, ja. Den starter på torsdag. På torsdag. Yes, boys. Nå er det noen springer E6-motiver her. Han tar den, ja. Opp med dama. Da går vi hit for å bytte litt. Har jeg bare... Åh, jeg har bare skjerka, ja. Hadde han springer E6, sier han. Ja, men den plukker jeg opp. Den plukker du, ja. Husk å være rask her. Spennende, sier Robin Skjær. Det er veldig spennende. Har du nesten tatt den igjen på 10 år? Ja. Prøv å få ta den. Gå opp med kongen. Han gir opp, ja. Takk for det, Morten 86. Sandefjord er der jeg bor for øyeblikket.
fin, flott by det. Og så kjent som Valfangsbyen. For de som... Og så kjent som NM i sjakk 2011 byen. Eller var det 12? Det var... Det var, det var 12, ja. Det var 12. Det husker jeg nå. Mm-hmm. Spilte du det? Da spilte jeg i juniorklassen. Juniorklassen. Og hvilken klasse spilte du i? Jeg spilte i... Spilte jeg da? Var det spilte liten? Spilte junior? Var det junior? Ja. Ja, ikke liten i hvert fall. Nei, mulig du spilte junior, ja. Mulig spilte junior. Jeg tok i hvert fall en tredjeplass. Nå henger det litt tårn og litt matt og litt sånn forskjellig her. Må spille E6? Nei, han går for den. Da tar vi den. Nå henger det på en bærbøy gatter, ja, som en rekkeplasser. Tar jeg, oi, skal jeg ta den her først, og så tar vi tårnet. Springer den ut, så er det dame i 8 matt. Går hit. Kanskje på godt F-en. Ja, da var det matt i... Er ikke det her? Ikke matt, nei. Nå har dama flyttet på seg. Løper E8, det har vært veldig smart, men det misset jeg. Da prøver vi igjen. Da er det matt i neste... Shibasaki? Nei, nei, nei. Nei, det glemte jeg, dessverre. Ja. Og 2019? Var det NM i Sandefjord 2019? Nei, det var dessverre ikke det. Det var, det var NM i Hurtig og Lyn i 2017, tror jeg det var. I 2017? Eller mulig, okay, ja. Mulig det var 2018. 2018 tror jeg kanskje. Det var nesten i Sandefjord, ja. Var det ikke det? Litt forbi Sandefjord. Det var nesten, det var i Larvik, ja. Helt Larvik, riktig. Ja. Yes, boys. Joakim samme, her, ja. Samme land, da. Samme land. Distrikt. Samme fylke, rett og slett. Ja, da. Det er ikke så noe dumt. Det er ikke så gærent. Der ryker det litt av hvert, ja. Han tar ikke på C5, det er jeg happy for. Holder jeg litt materiell. Bygger opp på D3-bonden. Plukker her. Endelig flamme. Da har vi en oppdatering. Endelig flamme på pushen, miau. 6 poeng. Meget fornøyd med det, altså. Ja, hvordan kommer jeg meg videre her da? Det er ikke lett å si. Han er god. Han er god. Han er veldig god. Bytter dronninger her da. Oi, han er lur. Han er veldig lur. Da blir det en krisedårlig stilling fra meg. Der hadde han remi, men det vil han ikke ha. Er han smart her? Plukker den. Skal jeg plukke litt jeg også da? Det er kanskje ikke så smart. Mest sannsynlig ikke så smart. Jo da, dette er smart. Det var ikke så smart. Nå er det litt krise for meg igjen. Der røk han på den, ja. Det var den lille fella jeg hadde. Og da setter jeg løperen der. Og nå har jeg mange gratis trøkk. Og da er det bare å løpe. Da er det bare å løpe. Og ta den. Veldig raskt, da. Så kan jeg ta den da, og så er det matt. Og med det så runder jeg 2600 rating. Gratulerer. Takk for det. Det er vel ikke det. Det er de nok ikke det, tror jeg. Jeg har røket en del mot Jon Christian i disse klubbturneringene. Det var det. Det er lenge siden runder 2-6 i andre typer sjakk. Ja. For eksempel lynsjakk. Lynsjakk. Så har jeg vært litt her og der. Litt her og der. Hordemannfunn. Larvik, ja, stemmer. Bodde i Sandefjord, men spilte i Larvik. Dermed rota jeg. Ja, det har jeg. Flott, skal si han er 1472, må jeg dykke under den mikrofonen her. Da prøver vi oss på en berserk. Flott at du bodde i Sandefjord. Det er en fin by. Berserka, da må jeg være litt rask. Håper han ikke legger noen billige feller. Sånn at han vinner raskt det. Det vet ikke jeg. Prøv på inn her. Vis litt piler, prøver å tru den. Er den smart, så tar han den. Oi, nå ryker litt av hvert her, tror jeg. D4, så ryker offisielt, men da... Oi! Nå skal jeg få til en matt der, tror jeg, med dame opp her og opp her. Nå henger tårna, så han bør kanskje ta av... Nei, da tror jeg ta med dame. Poggers in chat. Poggers in chat. Tar du her nå, så kommer dame opp. Oi, han tok den, ja, det så jeg virkelig ikke. Uffa meg. Skulle gå og springe den hit først. Og jeg har berserka også, men han har dårlig tid. Han har dårlig tid. Få med tårnet. F5 kanskje. Skal vi ta den da? Står rett i slag. Ta den også. Nå fikk vi et eller annet her nå.
Usikker på hva det var. Det ble en liten følge, ja. Det ble en liten følge, tror du, ta den. Alex Jack. Alex Jack, ja. Takk for den. Takk for det, Alex. Det var hyggelig. Det var hyggelig. Det er ikke Magic Andy. Da har vi Magic Andy. Liv i stallen, ja. Vår kjære Liv, ja. Hei, sann Alex Jack. Hvordan går det? Nei, da, men da ble det Joakim igjen, ja. Da går vi for noe solid. Dette begynner å bli et reelt oppgjør. Du ledde halvannen en halv, ja. Du har jo bare spilt to. Spiller jeg noe jeg gjorde mot Kvisla, blant annet. For en liten stund siden. Oi, det var en, oi, oi, oi. En liten mouse-lip, ja. Ja, trenger ikke den, du. Nei. Nei. Det var virkelig ikke så bra, nei. Ja, pen, pen bok. Da må vi gjøre vårt beste, da. Prøver å matte meg med en gang, nå. Jeg driver Magic Andy og siterer en viss, viss nordmann i chatten. Ja, han gjør det, ja. Mm. Da er det, nå presser jeg ikke. Vinner litt materiell tilbake her, da. Få med springeren, ryker fort vekk en løper her snart. Tar den, går G4, går på skikkelig her da. Joakim Birger Nilsen, min damer her. Ser dårlig ut. Ser veldig dårlig ut. Prøver å få med tårnet her. Dama går inn, tror mat. Ikke noe jeg kan gjøre med det, dessverre. Ikke noe jeg kan gjøre med det, dessverre. Ikke noe jeg kan gjøre med det. Da er det bare å løpe. Sniker du unna? Sniker meg unna, men der ble det matt. Der ble det matt. GG, GG. Tusen takk for det, Alex Jack. Takk for det. Ja, du slo Wojtasek. Ja da, ja da. Den satt. Det var ikke gærent. Neida. Da blir det beskjerkmål på denne gangen. Mot Erkristoffer, spiller fransk, noe som jeg også bruker ofte. Slag, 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 løper B4, bytter litt, prøver å få med løperen her nå, slå til litt her kanskje, ja, kanskje han går på den. Ja, han går på den, en liten, avdekersjakk her da, og så prøver matte. Og så prøver matte. Og så prøver matte. Stopper det matten der. Da må vi få med tårnet. Eventuelt den og den. Nå er oppvaskmaskinen ferdig. Den er ferdig. Så er det noe i bakgrunnen som piper, så vet dere hvorfor. Det er ikke oppvaskmaskinen, eller? Det var ikke oppvaskmaskinen, får vi høre. Det var brannalarmen. Det var brannalarmen, ja. Der ble det matt. Rått spill, det går fort, ja. Dette her er vel fransk åpning, er det ikke? Jo, det stemmer, Magic Andy. Det var fransk åpning. Som ikke skal forveksles med noen andre franske åpninger. Ansto, 12.94. Skal vi prøve oss på... Prøve oss på den her, da. Berserke litt. Jeg vet at dette er fransk forsvar. Fransk forsvar, ja? Ja. For å forhindre litt... ulike mistolkninger, ja. Yes. Så da får vi høre det fra vårt ekspertteam i bakgrunnen. Fransk forsvar, altså. Prøv oss. Oi, oi, oi. Nærmer oss mat her. Må springe tilbake her. Da henger løperen. Da henger min løper. Men det ble matt. Takk for partiet, Ansto. Fransk forsvar. Hva heter, skal vi se her. Nå ble det mye her. Hva, han, skal vi se. Hva heter det trikset du nettopp brukte? Du slo ut en bonde med sjakk på H7. Heter ikke det en avdøkersjakka? Er ikke det en greker hvis du har slag springer G5? Jo, men det ble dessverre ikke noe springer G5. Det ble ikke noe greker. Det ble en dronninggevinst. Ja. Og jeg trodde det var avdøkersjakk, men det er mulig å ta feil. Men vi kaller det greker. Vi taler greker uansett her i, her i offerspillet. Fransk forsvar er bra hvis man vil unngå det. Jep, jep, hep, hep, som vi sier her. Nå ble jeg plutselig veldig alene i studiet her. Forlatt. Av Asius. Møtte 1916. Oi, han går rett for matten. Han har null respekt. Og det har han
Ingen grunn til å ha heller. Der ryker tårnet. Ryker det muligens noe mer her nå? Der ryker den offiseren. Den er dekka. Så da er tårn og offiser over. Mulig. Din motstander tilbyr mi. Hadde tenkt å godta, men rakk ikke. Den er grei. En avgreker får vi beskjed om her, Assi. Fra vår chat-ekspert Chigis. Så da blir det avgreker fra nå av. Hadde vært morsomt han hadde spilt FM som truer dronninga i stedet for konge G8. Tror du pre-mova? Det er mulig at jeg... Konge G8. Ja, det er mulig det, skjønner du. Erik Kristoffer, prøv oss med en liten berserk. Spiller litt raske trekk her. Gå på med det. Oi! Der ryker det litt av hvert, ja. Der røk tårnet. Men der ryker hans offiser. Tror du tar den? Og en liten sjakk. Tar den. Hopper litt her. Håper han rokerer. Da ryker den. Han var smart. Ta en liten fake rokade som heter. Kongen opp her. Tror damen min. Ja, han offrer offiser. Boker offiser heter det kanskje. Nei! Oi! Da. Da har vi noe høylytte skrik i bakgrunnen her. Får vi en oppdatering av hva som skjedde? Jon Kristian, hva skjedde? Så... Du, nå er jeg 14, ja. Jeg sitter og spiller på mobil her. Jeg antar dere ser tiden. Nei, det er røkt hålet mitt! Det er 0-0-0 på begge, men jeg tappte på tid. Nå er det krise her. Det er skjønt. Jeg må flagge. Dette er jo total krise. Ikke gå av fire, please. Ok. Kan du bli med som sidekick her? Prøv å få med den, prøv. Ja, nå henger tårnet også. Dersken. Kan jeg gjøre noe smart her da? Sjakk her, sjakk tilbake. Ikke noe remis her. Men han går nok ut på tid. Ja. Yes. Nei, se den der. Det er 0-0-0 på alt, og jeg tar på tid. Nei, dersken. Uflaks fra Jon Kristian, altså. Åh, jeg hadde han i senk. Kan du spille det? Det var mot Joakim i tillegg. Kan du spille D6 neste parti, sier Magic Andy? Det skal jeg gjøre. Siden du sier det, skal jeg gjøre det. Cool. Oppi 42 viewers nå, veldig bra. Kampanje for å få Lee Chess til å begynne med tusendeler, får vi vite her i chatten. Ja. Hva tenker du om det? Oi, jeg er i trekker. Sitter mobilen her. Åh, det er total krise, men... Fått en liten luke her da, nette Joakim. Han har gjort det, han har nok muligens hatt noen pauser innimellom. Møter jeg T-Alexander. Prøver en liten berserkes. Kommer nok G4, visste det. Møtte han i hell og sa at G4 var et godt trekk, sa han. Tar jeg den. Tar den. Og tar den. Nå plukker jeg den. Han tar den, jeg tar den. Og jeg tar den. Nei, det var det 6 jeg skulle spille. Jeg glemte allerede. Jeg glemte. Jeg var bare så fokusert på hvordan jeg skulle straffe en G4, nemlig. Gi en sjakk her da. Liten lang rokade. Så henger det opp her. Springer E4 neste. Gikk opp der. Oi, nå ble det mye piler. Skal jeg bare være litt morsom og premium og ta den nå. Andre åpningsønsker er Bird, får vi vite her i chatten. Blir alltid gøy, variert og crazy spill. Det er altså en F4 for de som ikke vet det. Bach of Chess får vi høre det fra. Bach of Chess har jo jeg har hørt noen ganger, ettersom jeg heter Johan Sebastian. Og den kjente Johan Sebastian Bach. Så har vi Mozart of Chess, som er da Magnus Carlsen. Og så har vi Assius, som er Beethoven of Chess. Da kommer vi opp en tredjeplass nå. Ja. Litt mye nuller skjer. Ja, det tar på å spille bullet. Oi. På mobil. Det er alt jeg kan si. Skal vi se hvordan det går sånn. Her da. Oi, det ble plutselig en karokan her da. Ble det mye. Det er vel ikke det man skal gjøre fra min side her nå. Så prøve oss litt rundt her da. Sett opp brikkene. Da er det bare å dunke på her. Oi, sånn.
Prøv å bytte av litt her da. Prøv den. Sett i løperen der. Nå har jeg litt space advantage her da. Der ryker en bonde. Mulig det ryker en til. Mulig det ryker en til. Oi, han gir meg en bonde til. Og en løper også i samme slag. Var det en sjakk han skulle gi, må tro? Ja, det var det, ja. Tjokke fingrer og mobil og bullet. Ingen god kombinasjon. Det er noe med å ha svette fingrer i tillegg. Det hjelper absolutt ikke. Vi må prøve å få en vinnende plan her da. Skal vi se, sjakk. Sette en springer inn. Sjakk. Skal vi være så gærne da? Vi går G4. Vi går G4. Finner den, så går jeg damespringer H4 sjakk. Plukker opp den. Og da bør det være matt. Prøver han seg på siste damesleft, så da. Han tar den, da tar jeg en sjakkmatt. Good game. GG. Bullet på mobil er bra. Mobil, som Astrid skriver mobil her. Bra. Når fettflekkene på skjermen danner et perfekt 880 grader. Omtrent sånn det, ja. Og Grufo 05 er opp med en tommel opp. Da ble det Joachim Birger igjen. Prøv en B3 her da. Oi! Dette er overhovedet ikke bra. Fikk vi et eller annet nytt her da? Og tikker inn, ja. Tikker inn, nye følgere. Harli. FR1S. Det er ikke Eurovision Song Contest. Ja, si det. Ikke bra. Hva slags oppsett har du kjørt her? Nei, det vet ikke jeg heller, du sier det. Det så ikke helt sunt ut. Ikke bra heller. Anti-Joachim-systemet. Nå må vi bare få til et eller annet her. Prøv å ta den og... Hvordan får jeg med den springeren her? Den er jo helt ubrukelig. Den er jo helt krise. Nå kommer leksjonen for å unngå kalde fingre før bullet-turnering. Ja, det skal faktisk Johan Sebastian demonstrere snart. Yes, boys. Nei! Nei, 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 nei! Da får jeg tilbake en bonde her, tror jeg. Tar den, ja. Ryker det litt mer her, eller? Mulig det gjør det. Åh, jeg må slippe så grådig hardt. Ja, det er en dårlig idé. Det er en veldig dårlig idé. Hva gjør vi nå? Få med springer, kanskje? Det kan bli matt. Nei! Der ryker springeren også. Helsikken. Det var ikke lurt. Gjør ikke meg for god. Nei, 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 nei. Nå går jeg ned mot Dixie her. Mouse-slip, eller... Nå er det mye... Det ble vel kanskje fingerslip? Åh, en vakker matt fra Joachim her, altså. Skyt meg under 2-6-1. Dette er jo ikke det Naka pleier å få. Det er helt korrekt. Ansto. Nå er jeg mye hvit her, så jeg får ikke spille D6. Jeg kunne kanskje... Nei, hva... Nå prøver vi på noe Veresov-angrep. Som det så godt heter. Oi, der røk tårnet hans. Men... Liten mouse-slipper ansto her, altså. Prøv å angripe. Sette press. Mulig å sende den av gårde. G4 hadde nok vunnet den offisieren tilbake, så det var litt... Oi! Offreren alt der. Det var nok ganske smart, faktisk. Eller var det det? Slag, så blir matt. Han prøver seg på den. Ei! Nå kan han ta. So close! Nå kan han ta. Her var det matt. Det er nice. Halla, sier Jackster the Pro. Hei på deg. Nå skal vi spille hånd og hjerne, da. Hånd og hjerne nå? Ja. Skal jeg prøve det en gang? Ja, det er greit. Skal jeg være hjerne, og så er du hånd? Ja, men da må du si ting fort, da. Ja, bonde. Ok. Springer. Bonde.
Bonde. Bonde. Bonde. Bonde. Bonde. Springer. Bonde. Løper. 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 Ser du vatten? Ja. Ok. Hvor er vatten da? Konge og Ein. Ja. Du kan ikke flytte, kanskje? Jo, du kan det. Det er hvis du trykker på en lysebrett. Nå skal Jon Kristian vise oss matten. Ok, så Konge H1. Da må vi fjerne den her da. Ja. Nå så du kanskje det? Nei. Nei, jeg gjorde ikke det. Nei. Ja, hvor er matten? Jeg tenkte jo bare flytta løperen vekk et eller annet sted. Har noen betydning. D6 for eksempel. D6. Konge H1. Tårn H1. Yes, yes, der er han. Og dame H4. Dame H4, etterfulgt av kvinnfolket til H2. Jep. Og da må vi komme oss ut av det her. Nei, det hånd og hjerne er for... det er for... Prøvetrykk her da. Vent litt. Yes. Så får du... Og på flamme. Ja, greit, jeg må ta et parti til. Sånn går det når man flytter litt for fort, sier Morten Odisek. Møter jeg sikkert deg. Springer G1 er et dumt trekk. Sier Fosseland. Du har klart å få inn mange partier denne turneringen her. Ja, jeg har det. Berserker litt, godt raskt. Daxi her på 2052. Han tappte mot i stand. Han tappte du mot, ja. Så da tør jeg ikke å ta noe berserk. Prøve å gjøre noe smart her nå. Han er tøff. Han har ikke noe respekt. Prøv å offre den, han kan bare ta den. Han kan bare ta den. Skal jeg prøve å... Ei, nå kommer den. Det så han ikke. Heldigvis. Uffa meg. Det blir jo veldig, veldig krise da. Det skal jeg kunne si. Men det er veldig dårlig. Prøv den nå. Prøv å ta den. Sende tårnet med. True ned her. Ta den, og så tar vi den etterpå. Sånn, da ble det dronninggevinst. Prøv å få med litt matt der nå. Nei. Åpner veldig, og gir han opp, han ser han løperen ryker. Hvor kan man joine, spør Jack City Pro? Da går du på hjemmesiden, offerspill.com, og så ser du på ukens arrangementer. Der ligger det link direkte til denne turneringen. Og da ser vi Assi allerede har vært rask på med en link her. Men du må jo selvfølgelig være medlem av klubben for å være med. Yes. Så hvor kan man melde seg på denne klubben? Går du på offerspill.com og innmelding. Yes. Anbefales til alle dere hjemme. Offerspill der altså. Yes, vi kjører ukenlige turneringer på Leeches. Både på mandager så er det Bullet, på onsdager så er det Lynsjakk. Så det er bare å slenge seg med. Vi er i ferd med å få satt opp en lista over resultatene, de totale resultatene i tillegg, sånn at det skal gå an å vinne i løpet av en lengre sesong. Mm-hmm. Dette synes jeg er ganske interessant spill. Ja, nå spiller jeg mot Joachim, så nå er vi veldig... Denne åpningen har jeg prøvd å få til å fungere for hvit, men jeg ga opp. Ja, det er ikke så lett, skjønner du. Nei, jeg synes det var fryktelig vanskelig. Veldig kompliserte greier. Mulig for en offiser her da. Ja. Mm. Får den altså. Prøv å få med løperen i spill her. Prøv F4. F4 blir litt for mye for min smak det altså. Okay. Må skape litt sak etter her. Greit. Er ikke helt klart. Ja. Skal D5? Ja, kan. Ja, kan jeg faktisk. Har dobbelt på den. Tror nå å ta den. Var lov å få litt hjelp mot Nilsen. Trengte den. Nå kan jeg vel ta den etter alt jeg har regnet. Skal vi slenge på å ta den nå da? Nei, tør vi det da? Ja, det tør vi. Au. Nei, uff. Det var veldig fristende da. Veldig fristende å ta på G6. Kan du se på F7? Nei. Bare sette kongen her, og så er vi litt safe. Ikke noe sjakker. Ikke bukke noe her da. Kan han ta, men... Han kan nok legge opp til det. Ja, der kom den, ja. Setter løperen, kanskje. Skal vi prøve å bytte dronninger, da? Det er litt feige. Bytte alt her, da. Ta B8 først, bare for det. Ja. Dette vet vi at Joachim ikke skulle sette pris på.
er det bare å løpe. Det er ikke så rask han er nå. Den musa her er jo helt vanvittig, må jeg si. Helt fantastisk. Over 2-6 igjen. Dax er ikke så fornøyd. PC-en krasjer, og jeg taper. Switcher til mobil, og der spiller jeg dårlig, og så taper jeg igjen. Alt går jo galt. Ja, det er... Bullet er ikke for de med dårlig hjerte, eller sånn. Nei, uff, det kan gå galt. Ja, det kan fort gå veldig galt. Basinga 0 Chess King spør om jeg kommer til Lillehammer og spiller KM neste år også. Jeg var nemlig og spilte der nå for noen måneder siden, husker ikke helt når det var. Flott turnering det. Gikk bra det også, så det er mulig at det kommer en tur igjen. Og i morgen så reiser du og skal spille European Chess? Ja, nesten. Hva det heter? FIDE Grand Swiss Isle of Man er vel noe... FIDE Grand Swiss Isle of Man, ok. Med i VM-syklusen det altså. Alright. Vinner jeg der, så kvalifiserer jeg meg til kandidatturneringen. Very cool. Yes. Kan du spille sånn? Nei. Nei. Det var bok. Det var en liten blunderbok. Yes. Haugarock. Det er Lars Haugen. Han har vært mye i klubben vår. Ja, men så bra da. Yes. Veldig aktiv spiller. Tror aldri han har spilt i noe organisert klubb og ligger på gode 1900 i rating. Ja, ganske, så der da. Ganske sterk, må jeg si. Det er ikke gærent. Vi har byttet den dårlige løperen. Eurovision Chess Contest, ECC, det høres vel ganske riktig ut. Skal se her må jeg finne... Ja, det er så bra. Ja, plukke med seg den. Ja. Torn F7. Og så Torn F7, ja. Går opp Kong her. F2, Torn G1. Og så kommer aldri den inn i spill. Ja, det er smart. Inn her. Og så opp med kongen. Ta den. Smule bedre teknikk enn meg, må jeg innrømme. Prøver ikke å boke noe her da. Kongen D7. Da er vi like langt, men har jo da et vunnet slutspill. Bytter han, ja. Da er det vunnet slutspill. Får noe tempo her da. Og der kommer kongen inn. Smetter inn her altså. Plukker med seg litt av hvert her. Det var veldig deilig den bussen her, altså. Ja, det er helt nydelig. Skal vi se, Fosterland har meldt seg inn for en stund siden, men fikk aldri tilsett noen faktura per e-post. Skal jeg sende en mail til styret? Du kan sende en mail til styret, absolutt. Vi skal legge ut en... vi gjør det litt sånn bulkvis og sende ut fakturer, så planen er å gjøre det veldig snart. Men vi har også en egen VIPs-bruker som det går an å sende penger til. Jeg skal legge den ut på nettsiden nok så snart. Hva kalles dette her for noe, da? Jeg vet at E4 i stedet for C3 er i hvert fall veldig godt. Litt offer her. Men dette er virkelig ikke noe å skryte av for min del. Henger opp D6. Henger litt overalt nå. Gjør litt rare trekk bare for å få litt... Ja, sender den oppover da. Og så går vi på. Kommer Magnus i morgen, er det noen som vet? Magnus kommer nok ikke i morgen, for han skal også til Isle of Man. Og spille samme turnering som meg. Så... Nå starter det, eller? Det starter på torsdag. Starter torsdag? Ja. Så vi må komme to dager før, med litt åpningsseremoni og litt... Ja, riktig. Andre fine ting. Hva er ambisjonen din i turneringen da? Det blir å møte Wojtaszek da, igjen. Wojtaszek og vinne. Og vinne, ja. Yes. Hadde vært gøy. Skal vi irritere Joachim litt da? Han blir ikke så lett irritert. Skal vi se. Sette den der igjen. Likte ikke den der. Yes, han går tilbake. Da får vi det litt lettere. Ja. Oi, sant. Der ryker Tårnemann spiller videre. Før vi få noe mat her da. Løper F5. Løper den, ja. Får litt hjelp fra siden her da. Og han blir matt uansett. Ja da. Hadde slag på H5, men tar vi bare tilbake igjen. Ja. Lykke til, sier CJ The Viking. Tusen hjertelig takk for det. 49 viewers, det er bra det. Oh yes. Det er ikke så dumt, det skjønner jeg. Ja, vi hadde litt flere da Magnus streamet. Men, hadde du det også? Ja. Ja. Det var jo... Bitt litt, ja. Men... Jeg ser den. Det er en av de bedre antallene mat, så det setter vi jo selvfølgelig pris på. Prøv oss som berserk da. Det var fransk gutten.
Right. Så tok det her. Tok det her også, så løper BF. Nei. Oi, så. Der ryker det litt av hvert, da må vi opp på matte. Tikker inn en ny følger, ja. Tikker inn en ny følger. Doom Pony. Ja, Doom Pony. Ja. Der altså. Jeg har gitt meg med pølsefingrene og mobilen. Nå snakker vi matte, nå kommer den opp der. Nei, en slags greker som kom inn her. Ja. At du slipper opp for. Fokk og helt A6, ja. Da går vi dit. Han gjør det her, ja. Da går vi dit, og så tar vi den. For H6 er nødt. Nei, skal vi gå dit, faktisk? Være litt kule der, da. Oi, sånn. Da ble det matt. Rett i potta. Ikke gille, ikke gille. Skal vi se. Hvor er det man ser nye? Å, det er helt der oppe. Ja, man ser nye. Kafka, Kafka, ja. Kafka, Tamrai Boy. Ja, hva er egentlig greia med Kafka? Kafka moment, eller noe sånt, ser du det? Kafkaesk. Kafkaesk, ja. Kafkaesk. Prøv oss på en sånn her igjen, da. Det er noe litt... Det er noe uforstående moment. Ja, det er noe uforståelig, er det det? Ja, det er jo... Er ikke Kafka bare en kafé, da? Nei, det er en forfatter, egentlig. Josef Kafka. Å, ja. Kafka. Det hørtes som noe kaffe... Få inn i chatten og hive inn en... Vi har jo en del eksperter, da, Ja, vi har litt eksperter her. Alex Jack, den følelsen når man leter etter hvem som har full kanal, og så finner man det bare ikke. Ja, det hørtes riktig ut. Ja, noen som har kommet mer i selvbiografien, eller ikke selvbiografien sannsynligvis, men biografien til Franz Kafka. Alright. Yes. Ja. Ekspertise der, altså. Kloster Neuburg ved Wien. Tyskspråklig jødisk forfatter. Ok. Jeg synes ikke det var helt essensen den, da, av Kafka, men... Riker et tårn, få med gampen her da. Må ikke ta på tid nå. Oi, shit. Glemmer jo alltid at jeg har berserker. Ja, jeg kan gjøre det. Jeg er veldig kjent med fenomenet, må jeg si. Er Kafka en kaffebar i Gjøvik? Jeg er sikker på at du blander du Kafka og kaffe her, tror jeg. Nei. Jeg mener jeg hørte noe lignende. Kafka-bar. Fearless. Den har jeg også på min liste på Spotify. Den er ikke dum, den sangen der, skjønner du? Sånn er det man vinner det her, da. Der ble den flagget. Putt i den. Han er fra Gjøvik, så han vet det godt. Kafka er ikke fra Gjøvik. Han er fra... Tyskland. Du visste jo ikke så mye om Kafka, det... Jo da. Får jeg litt tyn for ikke å ha funnet hvem som har følt oss der og sånn? Ja. Rei i mitt tun. Da ble det blunderbok igjen, ja. Jeg får et egg, jo han. Hva? Skal du ha et egg? Egg? Rått egg? Tror jeg står over den, dessverre. Ja, altså... Nei, der ble det en liten... Springeren skulle opp der. Da prøver vi igjen. Fikk ikke lov til det. Da kan han hoppe opp der og stå mye bedre. Ja, altså... Treningsprofil Asbjørn Steinskog, som kan levere råe egg her til... Ja, okay. Tenker det er viktig. Nå er det bare et kvarter igjen, og det er viktig å få ekstra, litt ekstra protein i skogen. Ja, det er vel såkalt GM-mat, er det ikke det? Jo. Jeg er inne på noe der. Springer på fire først. Skal vi det da? Litt feigt fra siden her. Nå vel fangst. Plukker vi oss med alt der da. Hadde dronning G4, men... Ja, greit. Skal vi se her da. Vatte litt her da. Han ga opp, ja. Skal vi se. Her er det lille lyt, skal vi se. Kafka er at han er fra Gjøvik, han ga opp, tydeligvis. Ja, det stemmer nok. Har ikke Gjøvik et sjakklubb? Det har de. Spiller dere der. Good luck, sier M. Kvedano. Takk for det, eller thank you som heter på engelsk. Yes. Jeg har hørt mye negativt om denne G-maten. Hva har du til å si til det, Asi? Denne G-maten? Ja. Ja, hvis du ikke er GM, så kan du ikke spise det da. Ok. Så det er sikkert der feilen kommer. Rett og slett. Det må være GM. Du hadde selvfølgelig spilt Traxler-varianten hvis du hadde fått det. Det vet ikke jeg hva er, men det er mulig. Ja, det er ikke sånn G-maten der, så det... Oi, sant. Det er røkt som offiser. Ja, trenger ikke den. Nei, det er i preussisk når han spiller og springer G5, og så spiller han løper C5 likevel. Jeg er ikke så god på navnet, dessverre. Ta med den, så vi holder presset oppe. Ja. Trenger vel en hårbonde her for å få til noe? Trenger det. Mye sjakker rundt omkring her da. Ikke der, men... Der er det natt. Æsj. Hvis kravet er å spise rått egg, tror jeg holder meg til amatørkjøk. Ja, det er 3 gamelapp og... 3 gamelapp og hvor mange egg? Ja, det tror jeg er 3.
usikker. Æsj, dette ble jo veldig dårlig. Åh, vi spiller du Joakim? Ja. Hvordan det? Du ga alt mye mer mening. Ja, det var, ja. Jeg visste ikke å spille mot Joakim. Det er viktig å få med seg før man starter partiet, hvem man faktisk spiller mot. Ja, veldig. Da ble det jo bare tull. Nei! Alex Jack påstår at dette var en bioteknologivits. Den må du i så fall forklare, Asbjørn, du som har gått ingeniørlinjen. Jeg har ikke gått bioteknologi. Nei, men ingeniør er ikke så. Jeg vet ikke hva som er vitsen, jeg. Alex Jack, den bioteknologivitsen må forklares. GM-modifisert? Nei, nå vet jeg ikke. GM-modifisert mat? Nei, den er faktisk grei. Den går innenfor. GM-modifisert mat. Jeg synes den var fin, ja. Ja, det er jo GMO. GMO, ja. Der sier du noe. Der var det mat. Oi, sant. Den var ikke dum. Den var ikke dum. Da har vi fått en ny følger som jeg har fått med. Rai Midtun. Har blitt nevnt av meg. Han har blitt nevnt, uten at jeg har fått det med deg. Du spiller bullet, du. Det er mer enn slitsomt nok, det tror jeg. Ja da, men takk til deg, Roy. Ja, Joakim ligger rett bak med 69. Ja. 69 poeng der altså, Mark Sam. Yes. Ja, da prøver vi en liten go berserk half the time, no increment bonus points. Som er beskrivelsen der altså. Oi, han spiller litt passivt her nå. B5, ja, smart. A4, åpne opp dronningfluen. Går den forbi så får jeg et kjempefelt her. Flytter springeren F4. Da gir den bonde her da. Kommer med løperen. G5, mulig. Tar der. Tar der. Mulig å åpne her. Ta tilbake. Kanskje dame opp her. Mulig. Henger et tårn også. Plukker den, tar den, tar den, lang rukkade er veldig smart. Oi, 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 oi. Så går den et eller annet sted. Nei. Da gir en sjakk. Tårn imellom. Nei, da kunne jeg ta det. F4, tårnet ryker bak. Oi, jeg har, herregud, jeg glemmer alltid at jeg har berserket. Ja. Oi, ja, det var matt i bunn faktisk. Nå må jeg være precis her. Skal han slå deg på tid. Er det matt her nå? Ikke det matt da? Jo. Det er matt. Kan bekreftes. Ja, der sitter der da. Nå er Asi. Nærmer 100 poeng nå altså. Joakim sterkt bak her. Jokermeister can confirm. Yes. Den er ikke dum. Ser du godt på en liten pause her, Sjøen? Ja, jeg pølsefingrene mine blei for... Ja. Det blei for mye, rett og slett. Det ble too much der, altså. Jeg tappte for mye rating, dessverre. Pusher i midten her da, mot Joakim igjen. Sterk spiller han, altså. Nå er det jo etter hvert blitt ganske godt kjent med. Ja. Vi har både... Med sin veldig levende kommentering og tørre kommentarer. Helt riktig der altså. Yep. Mange sterke vitser. Yes. Særdeles sterke vitser. Det må vi kunne si. Nå må vi se her. Nå blir det mye å regne på her altså. Her ryker det et eller annet. Det. Kan jeg skrive inne på. Skulle du F3? Ja, det er. Jeg ønsker ikke å bytte så mye. Send opp et eller annet her da. Den kanskje? Send den, ja. At det gjør så mye. Ja, vi får prøve oss på en liten luring her nå. Han plukker videre. Prøve å snakke lavt så han ikke hører. Opp her. Lag litt kvalme. Den er smart. Ja. Er det på til 4? Nei, jo. Dette er jo VM i krise da. Løp til 4. Prøve å få opp litt her, ringe litt her og der, men den er smart uansett. Dessverre, oi, skal vi se her da. Det er dessverre krisa likevel. Prøve å sånn,
flytte litt. Kanskje den. Kanskje den, da. Få to damer, sjelden syn. Få den i panikkmodus her, da. Ta den. Ta den. Prøv å gå et eller annet sted, da. Sånn vi kommer videre her, da. Ryker den, sjakk, litt tilbake. Der, få med den. Sjakk, det var ikke lurt. Der, ja, vinner på tide der, altså. Jeg fant det reddende trekk. Ja, det gjorde det, ja. Jo, men altså, løpet til 4C7, så hadde du tårn E1 til slutt, etter dame F2. Da hadde jeg det, altså. Ja, ja. Dame F2, kong E1, tårn E1, og det var matt, tror jeg. Så blir det matt i bånd. Yes. Egentlig litt flaut, eller litt juks, tror jeg, å hjelpe gamen mot gamen. Ja, Jon Christian har altså game in disguise. Men jeg er soon to be CM. Ja. Yes. Da er det krise her, da. Prøv å få en liten lang sjokolade her, da. Sjokolade. Nå er den god. Denne spilleren. Daxie her, altså. Frustrert tidligere på grunn av PC-en som krasjet. I avgjørende øyeblikk. Sånn, ja. Her ryker det litt av hvert. Matt i neste. Totalkollaps fra Blunderbok tidligere, ser vi her. Jukkemeister skriver ned favorittsjokoladen sin, ser vi i chatten. En lang sjokolade i alle fall. Ja, japp, sier den der, altså. Yep. Spill blindt, du finner ikke off in style, sier Basinga Chesking her. Det hadde jo vært noe, men ikke at jeg vet hvordan man gjør det. Jeg kan slenge av blindt brett, ser det. Det kan Asip slenge på. Skal du gjøre det? Ta det neste parti, da. Neste parti. Siste parti i blinde. Siste parti i blinde, det er bra. Klarer du det? Nei. Uansett hvem du klarer det. Nei, det tror jeg ikke er forhold penguin omtrent. Hvis du ikke var særke, så klarer du det fint. Oi, der gikk den. Ta den, og så gå tilbake. Oi, oi, oi. Kan fortsatt ta her. Ja. Eller pushe hårbånden. Ja, da må vi opp her og få med tårnet rundt her. Yes. Men da kan han prøve til dronning. Da har du dame og tri. Også F3. Men da tar vi den. Og så går vi dit. Og så F3, så tar jeg. Så den er nok lur. Da kan vi gå dit. Nei, det blir matt. Skal vi ta pause? Ja, ta pause. Skal vi fikse blindt. Nå blir det blind, folkens. Nå blir det blind. Dere har vel leechess-kompetanse der, sier Alex Jack? Brett utseende, og så tar vi blindsjakk, ja. CJ The Viking sier altså, noen ganger vet jeg om jeg vil slå deg, eller gi deg en high five for de pønsene dine, sier han da til Alex Jack. Ja da, så skal vi gå tilbake her. Oi, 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 der. Og så går vi inn der. Sånn, nå er det blindt. Joachim, du kan... Ja, ok, jeg møtte ikke Joachim, det er... Du som heter Joachim, da, ja. Da... Vi vurderer å slenge meg inn igjen. Ja, ta... Kanskje skal jeg det selv, alle vil møte... Dette kan bli flaut, folkens. Det er sånn i blinde. Dette kan man møte... Dette kan bli krise. Kan få GM-skalp nå, altså. Da ble det Mark som, ja. Og herregud, er jeg hvit? Du er hvit, ja. Ja, jeg ser. Jeg så ikke hva han gjorde. Nei, du kan se på... Move listet til høyre, da ser du jo. Du kan bare ta 10 år for å kjøre henne. Jeg aner ikke hva stillingen er. Ja, det var noe sicilianske greier. Men vi kan prøve neste gang, så kan jeg si alle trekker til motstanderen. Har du ikke noen kontroll her? Nei, det går jo ikke an. Men Penguin, han spiller Ultra Bullet, og det er en premium alt. Så han ser bare på den der lista med trekk ved siden av. Hvor er det brykkene mine her da? Jeg tror ikke dette er god streaming eller god navnlig for de som ser på heller. Burde fått opp brettet på siden av, kanskje? Ser ingenting de heller. Det er sant, det glemte jeg. Hvis du vil ha tilbake brettet, så kan du fikse det kjapt. Det er litt juksere nå, men oi, skal du matte på G7? Jeg tror jeg har en annen måte. Har du noe greie? Ja. Det røkte et eller annet på E2. Dame slår E2, ja, ja. Vi får sende et eller annet tårn her, da. Nå føler jeg bare å notere i skjeva, jeg er ikke ferdig på å synge. Ok, nå skal jeg få brett her. Han tok den, nå tror jeg dronningen over her. Han tok et eller annet tilbake.
Nå springer F5, et eller annet her nå. Det er godt på tid i hvert fall. Her kan dere se brettet. Sånn ser det ut. Det er spennende å si blinde, så han kan ikke se stillingen. Så send den oppover da, da vet jeg ikke helt hva brikken. Torn H til sjakk, er kongen min der? Shit. Hvor er brikken min nå? Og så er det ikke selv, jeg ser det i det lille vinduet ved siden av her. Ja. Dette er underholdning på høyt nivå. Ja, nå... Nei, ble det remi? Du flagget han! Ja, det er remi! Jeg hadde ikke mer brikker. Her var stillingen. Han er ikke mer brikker. Jeg var altså sluttstillingen. Ja, men det ble et fint parti. Det var jo krise, da. Jeg rekker en til, da, men skal ikke de... Så tar du en blinde til? Ja, ja, men de, ja, men vil at de skal se? Ja, men det må være sånn, for det tar for lang tid å sette. Ok. Jeg må ha... Ok. Det var jo... Jeg trodde jeg hadde mer brikker. Ja, men bare, ok, da venter vi til neste parti, og så slenger jeg partiet i webcammen. Hvordan blir jeg med her da? Jeg kan... Bli med, ja. Du, når du tar pause, så må du vente litt med å joine igjen, sånn at du ikke skal kunne snipe folk. Ok, men jeg gir ikke deg, og jeg gir ikke å spille med deg. Nei, jeg ser på. Ok, ja. Jeg ser på... Jeg skjønte ikke helt hva jeg skulle se til først. Ok, så jeg slenger partiet når du starter. Sniper meg, ja. Nei, jeg skal ikke være så feige. Ok, ja, da skal vi se. Jeg er hvit, ok. Hold man. Ok, her sammen partiet. A6, jeg får gå for den. Kafka, du spilte mot Kafka, ja. Trodde jeg hadde mer brikker. Nei. Ja, da er det en sicilianer her. Han kan gå dit. Nok så normal åpning enn så lenge. Ja, virker fornuftig dette. Shit. Ja, der kan jeg se det. Nei, det her går ikke bra, altså. Nå henger det et eller annet. Ok, det er litt lenger opp med kameraet. Ja, offra da, kanskje. Det her går ikke bra. Jeg aner ikke hvor brikken min er lenger. Du har kjørt den helt stabil, det er vanskelig. Nå tror jeg ryker den tårnen her. På H1. Oi, oi, oi. Du har rokadert langt, ja. Nå kjører vi her. Low battery. Low battery, den må du fjerne. Ja, den fjerner jeg. Nei, gjorde du, ja, du gjorde det. Nå ryker det et eller annet her. Kunne jeg ikke ta tårnen mitt da? Jo. Det går ned. Leder jo kraftig på tid da, kan du bare flagge med... Hvor er brikken min da? Ja, bare finne et lovlig trekk. Dette tar du. Du er jo en rutinert blindespiller, du, er du ikke det? Dame slår A3, herregud, hva skjer nå? Henger den? Dette er helt krise. Jeg må gjøre et annet. Det går bra. Og så ett sekund igjen, null. Oi, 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 oi. Hva var stillingen? Det var stillingen. Yes, jeg prøvde å sette dama inn til H6, men jeg ville ikke. Hva var det sånn? Hvor ble det dama? Det er for sånn. Nei. Åja. Jeg kan jo gå litt tilbake, for jeg prøvde å sette dama på H6. Åja, det var en springer som stod på F4. Den, ja, ja, ja. Var det derfor ikke? Ja, her prøvde jeg å sette dama på H6. Det var ganske bra, det her. Det var da imponerende på timen, ikke sant? 50-30 sekunder igjen, jeg vet ikke om du rekker en til. Jo, nei, jeg rekker en til. Rekker en kjapp berserk på i blinde. Nei! Nei, rakk ikke. Oka! Fantastisk avslutning! Det var jo helt rått. Vant i blinde. Vant i blinde, ja. Ja, neste gang kjører du hele turneringen i blinde. Yes, boys. Ja, da. Da har vi fått et klipp her, løsningsorientering her, altså. Men noen som har klippet, ja, ja, klippet blindheten. Kan noen passe på at disse partiene kommer i neste versjon av Chess Space? Ja, Chess Space. Vi skal prøve å få det inn i både Chess Space og andre databaser. Og så har vi takket vår nye følger, Matt Haresen. Matt Haresen? Ja. Takk til han eller hun. Ja, til deg. Da fikk du noe konfetti og greier. Yes, boys. Det er jo... Ja. Bash-seik-prosent 38. 85% seik-prosent. Ja. Over 100 poeng, i hvert fall. Gratulerer til Joakim Joa B1 og Daxi på en andreplass og tredjeplass.
Blunderbuck Melland var hårfint bak Joa Ben I dag. Ja, hvor skal vi se her? Det ble altså en... Hva skjer nå? Okay. Der kom lyden, der kom lyden, ja. Ja, ja. Ja, det var hårfint. 19. plass, ja, ja, men det ikke så langt. Ikke så dumt det. 7 poeng. Ja. Fikk noen seire her, ser vi. Mm. Hårfint. Nei, men den grei, det var jo dominans det her. Det var ikke så dumt det, var kanskje heldig med at jeg fikk noen partier mer enn de andre her. Ja, men sånn går det når du spiller raskt, det er jo før du vinner så raskt. Ja. Ja. Nei, det var den. Da tror jeg med... Du skal reise til Isle of Man, du. Jeg reiser til Manøya. Ja, så da får vi pakke sammen sakene. Så det bare mellom i morgen, 8. oktober, så det spilling I klubblokalen I Pilestrøde 10. Da det bare å møte opp. Spør Lynchak hjem på onsdag. Lurer du på hvem Pushin Meow in real life, så det bare å dukke opp I morgen, 8. oktober altså. Yes, men du dukker ikke opp I morgen. Jeg dukker dessverre ikke opp. Du kommer på et senere tidspunkt. Jeg kommer på et senere tidspunkt. Ja, men du kommer ikke ut og si når han kommer, så det bare å komme og se. Yes. Så kan han komme på et anonymisert tidspunkt. Lurer du på hvem Johan SSC så det bare å dukke opp en gang, så dukker han muligens opp. Finnes det studentpriser på medlemskap I OSK? OSK? K? OSK? Det gjør det dessverre ikke. Det bare, men det så billig at det trenger ikke noen studentpriser da. Det en studentpris for seg selv. Det en studentpris for seg selv. Alle studenter I OSK. 143 kroner ut året. Det bare går ned her. Så finner dere terminliste der for ting som skjer frem I tid. Yes. Adjø. Adjø, folkens. Da tror jeg vi pakker sammen kofferten. Bra show, game JIH. Yes. Yes. Så setter vi I gang denne sangen på slutten. Ha det bra! Ha det bra!